Ja, takk for det. Jeg skal spille en til å... Takk. Jeg spiller en til de flotteste springlekerne jeg kjenner til, OK? Det er gjerne visst den. Det blir strengt tatt en vågålek, men det trenger vi ikke prate så høyt om. For i Vårdalen, der jeg er fra, der har vi da et Erling-kjøk. En Erling, han var spesielt god til å forme leken. Den utvikler leken, og denne her genivisten er en av dem som har et tydelig Erling-stempel. Jeg har lært den til far mine, en Roland Bringe. Når det gjelder Lyaslottet til de gamle slaget, så har oss egentlig ikke så mange. Og de oss har, de er små. Og, men det er likevel spennende å utforske hvordan det er å få disse her små tonene til å bli ja, kanskje litt større, eller i hvert fall prøve å få ut den kraften som jeg tykker de har. Så jeg skal spille to små stubbe som jeg har har et opptak av bestefar, hans primi. Det er spelsisse og fangen.